Tog som hadde vært i Paris. De tre gutta bak meg er kanskje ikke så veldig fantasifulle når det gjelder språk. De kaller seg bare The Trio, men de er mer kreative når de begynner å spille. De lager alt sammen selv, og det vi skal høre er The Observer.